med Hera Shai og da kurdisk opprinnelse, og veldig stolt over, over sin herkomst der, og det reporterer fra, fra kurdistansk TV faktisk på, på Power Slam, og Heres har det også, oi der I gang ja her vi allerede I gang med en crossbody og Markus Lex ringer for bilsk etter klokka Ja, ja, det her, det her. Dette her går veldig Dette var noe overraskende på Victor Ja da, det Her blir han sendt inn I Taiwan med en head scissors Før han I det hele tatt forstod at kampen var I gang Ja, der kom han tilbake med en clothesline Kanskje Heres så på det som en av sine eneste muligheter for å for att ha en tidigare nordismester och nåvarande tagmästare ner och ta han strategiskt bra så för han fick ju gjort tre seriöst stora angrepp mot Viktor Dahle för kampen var igång omtrent ja men nu är vardagen tillbaka för Heres nu är han med och får en skicklig juling här av Viktor Ja en skicklig dropkick där mitt I planeten Ja Viktor Dahle syns ikke at det var noe morsomt og prøver allerede på en pin. Det litt rann tidlig, Viktor. Hvis du hadde fått pin her, altså, greit at Heres ganske ny, men, men pin etter så kort tid, det hadde nok vært litt for ille. Heres jo heller ikke den største wrestleren. Han jo 1,62 på sokkelesten, så han må bruke fart, smidighet, spenst, akrobatiske ferdigheter for å I hele tatt ha noen sjans mot, mot Viktor. Ja, får jeg også anbefale sko, så kanskje han blir 1,64. Oi. Frekt gjort. Ja, en drop to hold der. Han beveger seg lynkjapt her, så Viktor har problemer med å holde følge inn I taugan igjen. Dukke. Med tanke på erfaringen til Viktor. T-bound. Oh. Med tanke på erfaringen til Viktor, så får Heres sluppe til med mye her, men det sånn når du ikke kjenner til motstanderen I det hele tatt, så vet du ikke hva du kan forvente. Nei, Viktor vet ikke hva han skulle forberede seg på. Han har aldri sett den I aksjon bortsett fra det. Fra å få litt juling på å komme inn på Hammond-kampen, faktisk. Ja, han var inne I et snaut minutt, Heres, og ikke mye å gå på for Viktor. På den andre siden så har jeg sikkert Heres studert mye tid for denne episode av gamle kamper til Viktor og kunne forberedt seg på bedre sånn sett da. Men oi, den satt der den skulle. Men altså, Viktor jo en ekstrem rutinert wrestler og han lar seg nok ikke overraske lenge av det bakholdsangrepet som Heres kommer der. Nei, for uansett hva som skjedde der så ser du at han har jo fortsatt god kontroll og det jo ikke noe Det ser ikke ut som han frykter Heres akkurat. Nei, det altså Heres vist frem til fansen sin. Dette her altså en maktdemonstrasjon fra Viktor, kanskje. Ja, da, men Viktor viser respekt. Han tar det ikke lett på den jobben her. Han synes han vestlig som han ville ha vestlig mot en hvilken som helst annen motstander, egentlig. Heres har nok fått luften litt rann slått ut av seg nå, altså. Litt strekt godt av Viktor Dahle. Men nei da! Nei. Å nei, han klarer ikke å slenge rundt der. Det I stedet for det Viktor som... Jo, han kommer rundt tilbake! Og reverserer! Sunset Twin Powerbomb! Ja, der. Det kunne jo vært en enorm overraskelse der hvis Heres hadde klart å fått ned tre. Å, ny wheelbarrow! Bulldog! Sender Viktor ned I canvasen. Og en DDT, tiltevel DDT der fra Heres, og nå han I fire flamme. Det også publikum. Kan vi få en overraskelse her? Skal han opp for å gjøre noe spektakulært fra hjørnet? Ja, Viktor Dahle ikke så slått ut som han kanskje burde vært her, men hva? Her får han en overraskelse, ja. Ja, da, det en slags senton der. Og det andre pin fra Heres Kudi. Ja, virkelig en imponerende innsats av Heres her. Viktor Dahle, han reiser seg an, altså. Heres Kurdi, du tross alt opp imot en Norgesmester her. Han har også vært Norgesmester I wrestling singles tidligere, så... Ja, her ser du at han klarer å reversere et 90-10-forsøk til en brainbuster. Og det Heres som på matta nå. Ja, det spørte om Viktor skal opp I hjørnet nå. Nei, han venter på Heres. Og...
En gang til, eller? Fireman's carry. Oi, god. Der skal det normalt sett være matta for Herres. Og det er det. Det stemmer også. Victor Gale tar den seieren her, men Herres var et overraskende frisk pust der, og utført av Victor allerede fra, altså før klokka startet egentlig. Jeg ser at Victor begynner å kjenne årene han også, for han ser jo faktisk litt sliten ut her nå etter denne kampen. Det bra. Men det veldig spennende der av Herres. Det veldig interessant å se hans vei videre, hvem han blir satt opp mot fremover nå.